Ja, Gert, jeg vet ikke om det nærkert hent. Hvordan er det ikke ofte at KIF har vunnet så greit av EIF? Hvordan er kjenslen nå? Ja, hun er utrolig, det er. Det er fantastisk. Hva var det som gjør det at det slapp så godt av stepen av EIF? Kjøtt av den kjønne, og verden stendte knallgodt. Tutt som alle fyrerløg, jeg sier alt. Og verden, det er ganske tæt som gjør det at det er her som det er nå, vi er i finalekappen på nå. Ja, altså, vi begynner jo ikke vel, vi spilte nok så offensivt, og Jack Schoen, nu kommer den i 6-0, så det kan jo rulle vel. Og til at det er trusti fra nye flytningene, så kanskje annars er veldig ganske på spøkt. Skjer det, det er lett der, bare hukse frem etter? Ja, ja, vi har sagt fem, man finner det bedre, men jeg hittar bare pluss.